Hjertelig velkommen til åpent møte om solenergi som klimaløsning og næringsmulighet. Velkommen til dere som her på Sølvberget i Stavanger, og hjertelig velkommen også til dere som følger arrangementet digitalt. Mitt navn Kirsten Øystese, jeg prosjektleder i Norsk Klimastiftelse, Norges grønne tankesmie. Dette møtet det har vi fått muligheten til å arrangere sammen med Universitetet i Stavanger og Sølvberget, så tusen takk til våre samarbeidspartnere. Og i dag har vi fått med oss ekspertkompetanse på sol, så hjertelig tusen takk til alle innledere som stiller her og deler sin kunnskap. Så til dagens tema. Sol, energi, revolusjonen og oljelandet. Norge har vært og en oljenasjon og en vannkraftnasjon. I dag skal vi snakke om hvilke muligheter sol kan spille, hvilken rolle sol kan spille, også i Norge, når verden skal gjennom et energiskifte fra fossilt til fornybar. Vi skal snakke om mulighetene som ligger innen bygningsintegrert sol, innen sol på tak, sol på vann, solparker og norske næringsmuligheter, både nasjonalt og internasjonalt. Helt innledningsvis, la oss bare raskt se hva som har skjedd i verden innen fornybar energi og spesielt sol. Siden 2010 så er det bygd ut ganske bra med fornybar energi i verden, og veksten spesielt drevet av behov for energi, av klimapolitikk og av at fornybar energi blitt stadig billigere. Og dette gjelder særlig for vind og sol, som har hatt den kraftigste veksten de siste årene. I starten så var det særlig i Europa at vi så denne veksten, og Europa hadde lenge 3/4 av solproduksjonen. Men de siste årene så det i Asia og særlig Kina at veksten kraftigst. Hvis vi også bare ser hva som har skjedd i Norge og Norden på samme tid, så var det for 10-11 år siden installert omtrent like mye sol i Norge, Sverige, Danmark og Finland. Så på disse 10-11 årene som har gått, så har vi hatt en ganske god vekst i Norge, fra 9 megawatt til 159. Men sammenlignet med både Finland og særlig Danmark og Sverige, så har det ikke skjedd så mye i Norge. Men dette historie. I dag skal vi se mer fremover. Vi skal se på hvilke muligheter vi har i de årene som kommer. Viktig bakgrunn denne rapporten her som kom forrige uke. Netto null til 2050 fra det internasjonale energibyrået IEA. Det som har fått mest oppmerksomhet fra denne rapporten, det at IEA sier at nå det ikke behov for å lete etter mer olje og gass og bygge ut mer kull enn det som allerede i produksjon og under planlegging. Men det rapporten også sier, det at det vil være et stort behov for fornybar energi, ikke minst vind og sol. Og det IEA sier at i et netto null-scenario i 2050, så må det bygges ut 5 ganger så mye sol i 2030 og alle år frem til 2050, som det ble bygget ut i 2020. Så her det store muligheter, og budskapet fra IEA nå, det at sol kongen. Og dagens første innleder vil kanskje si at det var på høy tid at IEA kommer med dette budskapet. For det mer enn 40 år siden Harald Røstvik sa at sol kommet for å bli. Harald Røstvik professor ved Institutt for sikkerhet, økonomi og planlegging ved Universitetet i Stavanger. Han også sivilarkitekt og forfatter. Og han den eneste nordmannen på lista over verdens 250 fremste solpionerer. Harald, du skal innlede om potensialet i sol, og også spesielt om mulighetene innen bygningsintegrert sol. Og så etterhvert så vil du gi ordet videre til Hassan Golami, som også forsker på sol ved Universitetet i Stavanger. Hassan forstår godt norsk, snakker ganske godt norsk, men litt mer komfortabel med engelsk, så det blir en tospråklig presentasjon. Vær så god begge to, dere styrer tiden som avtalt. Takk, takk. Kan alle høre meg? Ja, det lyder bra. Jeg vil gjerne ha skjermen opp her, så blir jeg veldig fornøyd. God kveld, og takk for invitasjonen. Takk til Klimastiftelsen og UiS, som gir meg anledning til å snakke med
med dere om noe av det jeg har jobbet mest med i hele mitt liv, solenergi, og jeg skal snakke om det i et historisk perspektiv, men jeg skal også se fremover. Det jeg skal snakke om, det er primært det store bildet. Jeg skal dekke disse punktene her, det store klimabildet, solenergipotensialet, hvorfor bygningsintegrasjon, litt egne prosjekter og litt om hva vi gjør på Universitetet i Stavanger. Så skal jeg introdusere Hassan etterpå, doktorgradsstudenten som jeg har hatt gleden av å veilede i 3 år. Det store bildet. IPCC var jo ute for noen år siden og sa at vi trenger far-reaching and unprecedented changes in all aspects of society for å nå 1,5-gradersmålet. Spørsmålet er jo, når vi har allerede nådd 1,1 grader, altså i perioden 1860 og prosjektert til 2100, vi er allerede på 1,1 grader nå, vil vi da ha sjanser til å nå 1,5-gradersmålet, eller snakker vi om 3, 4 eller 5? Eller vil dette fikse seg selv? Hva tenker vi som jobber med dette, og hva tenker folk flest? Og der er det et stort gap. Dette er en stor studie fra 21 000 mennesker som er spurt i 30 land. Hva tror du kan redusere ditt karbonfotavtrykk mest? Og det de fleste tror virker, det er resirkulering, altså pappkartonger og resirkulering av aviser og flasker, og stoppe å bruke så mye lys da. Fakta viser at det er jo ikke dette som virker, det er noe helt annet som virker. Det som virker for eksempel er å ikke få et barn ekstra. Det som virker er å ikke ha en bil og gå over til et vegetarisk kosthold, unngå en langdistanseflight og kjøpe fornybar energi. Alt det andre som folk flest tror er det som virker, det har nesten ingen impact. Her har vi altså et informasjonsdilemma. Så spørsmålet er, hvordan kan vi fikse dette? Kan vi fikse det med politikk, eller med atferdsendring, eller teknologi i den rekkefølgen? Tja, politikk fikser det neppe. Hvis vi ser på Stavanger, for eksempel, Stavanger kommune, så lager man stadig nye klimaplaner, og det som er typisk for klimaplanene, det er at før klimaplanen er kommet til sin ende, så har man ikke nådd målene, og så lager man en ny plan, og sånn har man holdt på, og dette er noen studenter som har jobbet med å prøve å kartlegge dette for meg, og det viser seg veldig godt at det vi er gode på, det er å lage nye klimaplaner. Så her mangler det mye, men viljen er jo til stede der, men vi fikser det ikke. Atferdsendring er interessant, men det tar utrolig lang tid. Dette pekte jo lavutslippsutvalget på allerede i 2005. De sa at det som virker, og det ser dere her i perspektivet fra 1990 til 2050, det er lav- og nullutslippskjøretøy, CO2-nøytralt drivstoff og lavutslippsfartøy. Transportreduksjon, altså det som går på atferdsendring eller fortetting kanskje i byene, det har nesten ingen effekt i det tidsskiftet der. Det virker på sikt, men det tar utrolig lang tid. Så med det tidsperspektivet vi slåss med nå, så har vi ingen sjanse til å vente på at folk skal komme etter. Teknologi, derimot, ser ut til å ha virket, og det er kanskje pussig å si det, men teknologi fikser det ganske enkelt fordi fossil energi, for eksempel det framdrift, 86% av energien kommer aldri fram til hjulene, det blir tap, og det produseres drivhusgasser. Storskala CCS, altså carbon catching and storage, det er nå en drøm med mange usikre faktorer, og det har også et langt, langt tidsperspektiv. Innen de nye fornybare energikildene så skapes det fremtidsrettede arbeidsplasser. Det ser vi også i store anlegg, sånn som disse åsene i Kina. Enorm mengder produksjon av solkraft. Så, hvordan skal vi fikse dette? Dette var antakelsen, politikk, atferdsendring, teknologi. Jeg tror kanskje at vi må snu om på dette. Teknologi først, så atferdsendring, og til slutt politikk, dessverre. Hva er solenergipotensialet? Det er enormt. Det er så enormt at den gule delen her, det er solenergipotensialet årlig, det som skinner på jorda. Og den øverste lille prikken på denne her kubestabelen, det er det røde, det er den globale årlige energibehovet.
Det sier seg jo selv at vi har nok energi. Vi har ikke en energikrise, vi har en idekrise. Og på det lille kartet så ser dere en rød, den største av de røde kubene. Det er den mengden areal som trengs i Sahara med dagens solcelleteknologi for å utplassere solceller som kan dekke hele verdens strømbehov. De mindre firkantene, det er Europas, og den aller minste prikken, det er Tysklands. Å overføre disse energimengdene over store avstander, det er fullt mulig. Ja, og mange andre analytikere har konsekvent bommet, og derfor er vi på mange måter der vi er nå, forsinket. Status er nå at det er tre teknologier som er i ferd med å utkonkurrere absolutt alle andre teknologier. Det er elbiler, solceller og batterier. De er bedre, de blir på sikt billigere, og de er mer miljøvennlige. Perspektivmeldingen til regjeringen, den varslet at oljeproduksjonen kan falle med 65% innen 2050. Jeg tror det er et forsiktig estimat. Jeg tror det kan falle enda mer. Det betyr at gamle analyser, de kan vi i grunnen kastes, og analysene blir sett ut for gamle hvert år. Her må vi følge med. Ja, her ser dere historikken til utviklingen i implementering av solenergi. Disse strekene som går rett til værs. De horisontale strekene på det høyre bildet, de som har farger, det viser IA sin anslag. IA har konsekvent bommet fra år 2000 og frem til nå med sin anslag. Og hvert år når de har oppdaget at de har bommet, så har de startet på det nivået som implementeringen av solceller ligger på i det året, og så har de bare kjørt nesten en flat utvikling. De har ikke sett økningen som potensiale. Dette har de fortsatt med, og de har fortsatt med å derved å villede regjeringer og folk flest. Solstrømprisen har falt dramatisk, arealene har økt enormt, og effektiviteten i 1951 så var effektiviteten bare 4,5%. I dag er den over 22 med helt standardpaneler. Arealet man trenger for å levere en viss mengde energi har falt dramatisk i samme perioden fra nesten 18 kvadratmeter til 0,3 kvadratmeter. Og dette fortsetter. Plutselig så er det da nye takter fra IA. Rapporten som du nevnte, som ble lansert i år, 18. mai, den viser at IA plutselig har snudd fullstendig, og det er jo gledelig. Det de sier, det er at solvarme og geotermiske bygninger vil eksplodere i mengde, og vi skal ikke glemme solvarmen her. I dag skal vi snakke mye om solstrøm, vi skal ikke glemme solvarmen. Den har stor verdi. De sier at husholdninger som gjør bruk av solceller på takene vil øke dramatisk. Den sier at den årlige kapasitettillegget for solstrøm vil øke dramatisk. Vi kommer til å se en femdobling i løpet av de neste 10 årene, og det kommer til å fortsette den årlige implementeringen i samme nivå minst. Og de sier, legg merke til dette, fornybarandelen vil stige fra 29% til 61% i 2030, og opp imot 88% i 2050. Det er andelen av generation, altså strøm. Så her skjer det et markedsskift som er formidabelt. Dette har jo Financial Times og The Guardian og andre New York Times sett for lenge siden. De har vært veldig kritiske til IA. Nå bråvåkner også norske medier. De har vært IA-lojale. Og tidvis har det jo fungert som en forlenget arm av IA og oljeselskapene sine informasjonsavdelinger. Og dermed har de bidratt til det store informasjonsunderslaget, nemlig at sol, nei, det har ikke noen særlig fremtid. Det er olje og gass og kull som gjelder. Og atomkraft på sikt. Bygningsintegrasjon. Hvor står vi der? Hvis solceller erstatter andre bygningsmaterialer på vegger eller tak, så er solceller i dag nedbetalt etter 0 til 5 år, sammenlignet med de dyreste fasadematerialene, vel å merke.
dobbeltfunksjonen som en bygning da er, at man erstatter et fasademateriale man ellers tenkte å ha, den kan man gjøre bruk av på andre måter også. Solbåter, solbiler, solfly, vinger, seil. Det er mange dobbeltfunksjoner som gjør at kostnadene reduseres. Vi har sett dobbeltfunksjoner i Tyskland. Langs motorveien i Tyskland og Schweiz er det enorme støyskjermer. Alle solenergianlegg som produserer strøm rett inn på nettet. Vi ser forsøk med sykkelstier i Frankrike og Nederland. Allerede i 1989, under solenergikonferansen i Japan, så presenterte Sanyo takstein med sol. De presenterte glassvinduer som man kan se gjennom, men som også produserer sol. Og Blackfriars Station har jo hatt en soldrevet drift nesten like lenge i London. Media er i dag fulle av det store skiftet, og det er vanskelig å følge med. Det skjer fort, men dere ser her noen utdrag. Det kommer til å skje mye, mye raskere enn det vi antagelig antar i dag. Så er spørsmålet med bygningsintegrasjon. Alle byers og trehusbyers og eksisterende bygningers utfordring, det er jo, skal vi peppre tak og vegger med solceller, eller skal man verne, eller skal man vise en viss fleksibilitet? Store dilemma. I Stavanger har vi jo sett dette. Dagens problemstilling er ofte konfliktfylt. Ulovlig monterte solceller blir beordret fjernet og havner ned på plenen i stedet og produserer strøm derfra. Sånn som dette tilfellet ble i Gennesveien. Dette er en debatt som vi hadde, som jeg deltok i for 30 år siden. Europa har vært gjennom dette for 30 år siden. Og nå begynner den debatten i Norge. Nå gjør vi akkurat samme feilene på Eigenesveien som Europa har gjort før. Nemlig å peppre tak og lage et takkaos uten regelverk og så videre. Så langt er vi kommet, eller så kort er vi kommet. Vi har sett en mengde også i Norge ingeniørjuletreer, som vi kaller det. Veldig idealistiske, flotte folk som gjerne vil bidra og sette opp vindmøller og solceller. Men legg merke til bildet til høyre. Han har peppret gårdsplassen sin med så mange solceller at den ene skygger for den andre. Så her er viljen veldig stor, men kompetansen er dessverre liten. La oss da se på et eksempel på et trehus, typisk trehus. Dette er fra Mandal, det kunne vært Gamle Stavanger. Det har et typisk energibehov på 25 000 kWh i året, hvis det ikke er gjort så mange enøktiltak. Hvis en da legger et 20 kvadratmeter solstrømanlegg på taket, så kan en regne med å få 2400 kWh. Ut av det hvert år. Det er jo da ingenting, det er 10%. Så jeg vil faktisk anbefale at disse gamle trehusbyene vernes mot disse tiltakene, og at vi heller satser på å bruke sol på store bygninger, hvor det er gjerne store næringsbygg, hvor det er store tak og veggflater, og enorme muligheter for mye større energiproduksjon enn dette. Det blir ganske puslete. Enøk tiltak er en mye bedre investering og vil gjøre mye mindre skade i trehusbyer. Altså, designstrategien må være først å redusere energibehovet dramatisk på alle måter med energistyring og med å bruke passiv sol, altså gjennom vinduer. Og til slutt så velger man energikilde, og da har man redusert energibehovet. Europa går mot null energi på bygninger. EUs bygningsdirektiv som trådte i kraft fra desember 2020, det sier jo at alle nye bygg skal være nær nullenergibygg. Fremdeles har ikke Norge signert på dette, fordi vi kan gråte litt i noen år før vi liksom tilpasser oss EU. Men situasjonen er at EU og den kompetansen som vi slåss med i Europa, den er i gang med å ta store markedsandeler her ved å bygge nær nullenergibygg. Så skal jeg si litt om mine egne prosjekter. Jeg har jobbet løsningsorientert i dette området ganske lenge. Og jeg må forklare litt hvorfor jeg har gjort dette, og hvorfor jeg havnet der jeg gjorde. Og det er ganske enkelt fordi jeg studerte arkitektur ved University of Manchester og tok min eksamen der for over 40 år siden.
Byen er jo kjent for den industrielle revolusjonen, og den er også kjent for mange andre ting. Verdens første datamaskin, Mark 1, ble bygget der. Det er masse Nobelprisvinnere, jeg tror det er i øyeblikket 15 som jobber der. Det er internasjonalt kjente studenter som Alan Turing, Enigma-kodebreakeren, Ludwig Wittgenstein, filosofen, og Norman Foster-arkitekten som gikk på University of Manchester noen år før meg. Han har tegnet en masse prosjekter over hele verden, blant annet Master, forsøket på en selvforsynt, energiselvforsynt by. Så alle disse folkene har inspirert det jeg jobbet med, og det jeg ble. Og så er spørsmålet hvordan markerer dette universitetet seg, for eksempel. I mai så ble University of Manchester valgt til verdens beste universitet når det gjelder action on sustainable development, altså handling, ikke ord, blant 1200 universiteter i hele verden. Så her er det ambisjoner, det har alltid vært ambisjoner, helt siden 1824, og de fortsetter bare i samme tempo. Tilbake fra Manchester, og etter å ha jobbet i London, så etablerte jeg en egen praksis etter noen år, og har tegnet soldrevne bygninger i Stavanger og andre steder, fra 1978. Jeg tegnet Europas første selvforsynte hus i Bygg for fremtiden 1988, som jo bruker sol og vind, og legg merke til her bruker jeg også farge, som er noe som ofte mangler i arkitekturen. Jeg var med og importerte sammen med Aha og Bellona Norges første elbil i 1989, moderne elbil vel merke, moderne den gang, ikke i dag. Og den ladet vi fra solcelleanlegget på dette huset jeg viste, fra Bygg for fremtiden. Så vi så allerede den gang denne kombinasjonsmuligheten at man kunne lade hjemme. Jeg har jobbet med store prosjekter i Göteborg, rehabilitering av svære 50-tallsboligprosjekter med sol. Kirker, vernede kirker hvor man ikke har lov å gjøre noe på tak eller vegger. Da gjør vi det i landskapet. Jeg har jobbet med internasjonale arkitektkonkurranser, blant annet for Konserthus i Stavanger og Kristiansand, hvor vi foreslo helt selvforsynt, energiselvforsynte bygninger, og derfor tapte vi selvfølgelig. Så vi har hatt mange tap og mange seire. Jeg har blitt engasjert av Stavanger kommune for en del år tilbake som del av kvalitetsprogrammet i den nye bydelen Madla-Revheim, hvor det skal bygges 10.000 boliger for 10.000 mennesker. Og der har jeg foreslått et totalt energiselvforsynt system, hvor man bruker solvarme og solstrøm, og hvor man kobler det til varmepumper, geotermiske varmepumper. Og dette skal henge sammen med transportsektoren. Da. Så er spørsmålet da, hva utbyggerne gjør når de kommer i gang, for dette var kvalitetsprogrammet, det var de kvalitetene kommunen var på jakt etter. Jeg tipper det blir grønnvasking, jeg ser konturen av det. Altså man har litt grønt gress på taket og så videre, mens de harde tiltakene som virkelig måner, de kommer neppe, tenker jeg. Vi får se. Jeg kan bli overrasket positivt. På Stendal gård på Randaberg har jeg tegnet for noen år siden et helt energiselvforsynt hus som gjør bruk av solstrøm bygningsintegrert på vegger og tak. Og jeg har jobbet med skulpturer i Syd-Frankrike og på Sørlandet. Og jeg har tegnet soldrevet systemer for Fritz Rød, kunstneren i Villa Faraldi. Middelalderbygninger hvor man ikke har lov å gjøre noe på taket, og derfor gjemmer vi det inn bak glasstakstein. Det er lovlig nemlig. Dobbelfunksjon igjen, solcelletak som skygge, vannsamler og tak for WGM og JATV i Colombo, Sri Lanka. Og svære prosjekter på Maldivene som aldri ble realisert. Dette ble ikke realisert. En hel øy som skulle være en turistøy som viste Vesten hva som var mulig når det gjelder sol, både til bygninger, produksjon av drikkevann, koking, bil, båt, fly og så videre. Jeg har jobbet med en masse uhjelpsprosjekter, så jeg ser alle disse mulighetene som sol gir, ikke bare i sammenheng med bygningsintegrasjon, men i sammenheng med mange andre bruksmåter. Og i de siste årene har jeg vært involvert i å tegne del av teamet som har tegnet Cyprus International University, sin nye engineeringbygning. Det er et helt selvforsynt universitet som vi bruker naturlig ventilasjon og solstrøm. Og de tiltrekker seg masse studenter
fordi studentene gjerne vil jobbe med ting som er fremtidsrettede. I organisasjonssammenheng så hadde jeg gleden av å være med å etablere Norsk Solenergiforening i 1982. Jeg var også styremedlem der og styreleder en periode. Og det var en avlegger av det internasjonale solenergiforeningen som ble etablert i 1954. Jeg har vært aktiv i Eurosolar og World Council Renewable Energy, etablert av tyske Hermann Scheer. Og under Rio-konferansen i 92 så forsøkte vi alle disse organisasjonene å få energi på tema opp som tema i eget tema under konferansen, for det var ikke påtenkt som eget tema, merkelig nok. Og jeg har vært med å etablere IRENA, som jo er den organisasjonen som har overtatt etter World Council Renewable Energy. Jeg har skrevet 10 bøker om dette tema, disse temaene, om solskinsrevolusjonens muligheter, og kanskje viktigere, om motkreftene. Og arkivet mitt, som er ganske artig å lese så mange år etterpå, det er donert til Arkivverket. Det viser alle hersketeknikken og eksklusjonene som pionerer utsettes for i Norge som andre steder. På Universitetet i Stavanger så har jeg hatt gleden av å møte masse studenter, og tidligere var jeg professor i Bergen i 10 år, og man møtte masse studenter der også. Og det vi jobber med studentene om, det er blant annet oppgaver som kan hele Ullandhaug, inklusiv universitetssykehuset, bli helt selvforsynt, eller et plussenergiområde. Og det viser studien vår er fullt mulig. Vi har etablert Future Energy Hub, sammen med veldig mange andre gode krefter på UiS, hvor vi eksperimenterer med sol og vind. Og i disse oppgavene med studentene, så ser vi på koblingen mellom undervisning og praksis. Altså vi tenker, kan det vi underviser brukes av folk der ute i næringslivet? Og vi ser på utslipp i Norge, i Stavanger-regionen, Stavangers klimaplaner. Kan regjeringskvartalet som nå bygges, for eksempel, kunne det ha blitt et helt energiselvforsynt område? Kunne Madla Revheim blitt det? Kan UiS Campus bli det? I bachelor- og masteroppgaver så ser vi på, kan vi bruke vertikal aksel vindmøller i byen? Kan Sola flyplass drives helt med solenergi? Ja, det kan den. Kan St. Olav kvartalet og Holmen i Stavanger drives av bygningsintegrert solenergi alene året rundt? Ja, det kan det. Og vi har sett på mulighetene for nye ideer og teknologier som vil komme ut av det som har skjedd med covid. Endrede måter å kommunisere på, og endrede holdninger blant folk. Kanskje dette med holdningsendringer, atferdsendringer, vil gå raskere nå. Så vi har noe å lære der, kanskje. Spørsmålet er om vi går tilbake til de gamle vanene nok så raskt. Hassan Gholami har jeg hatt gleden av å være hovedveileder for nå i 3 år. Og han skal overta nå og fortelle om spesifikt bygningsintegrasjon og det vi har jobbet med for å se på hva er potensialet for bygningsintegrasjon og mulighetene i Norge og andre steder i verden. Vær så god, Hassan. I go back and forward. This. Just check. Is there any pointer to show? Nothing. Okay. Hi, it's a pleasure to be here and discuss this topic with you. Yes, my name is Hassan. I'm a PhD student at the University of Stavanger. And I'm going to talk about BIPV in Europe and in Norway, basically. So a quick look at my background. I have education. I have a Bachelor of Science and Master of Science in Electrical and Power Engineering. And then
I started my PhD at the University of Stavanger in 2018, and I'm about to finish my PhD. I'm working on solar energy in urban area, and basically solar, the contribution of solar energy in, to energy transition of cities and zero energy cities. And during my PhD, here you can see some of my recent activity. I was a visiting researcher in University of Cambridge last year for 3 months, and then I was involved in some project with Norwegian companies like Stena AS and Forest Næringspark, working on some solar energy project. And also, I've done some research about solar energy potential and challenges in urban area, and economic feasibility, and levelized cost of electricity, and so on. We will go a bit deep on them later. So let's directly start with the solar energy potential in Europe. These two maps show the solar energy potential in Europe, and as you can see, from the very northernmost point of Norway to very southern point of Spain, the annual solar energy radiation changed from 700-800 kilowatt-hour per square meter, and then north of Norway to 2,000 kilowatt-hour per square meter and south of Spain. And in terms of Norway, it changed from 700 to 1,000 kilowatt-hour per square meter on a horizontal surface. And if we take a deeper look on solar energy in Europe, here we can see the average annual radiation on different orientation of buildings on the capital of all the European member states plus Norway and Switzerland. And you can see the potential on roof, south, east, west, and north facade. And to just see where Norway stands in this potential story, let's just compare Norway with Sweden and Germany. And their capital, actually, Oslo, Stockholm, and Berlin. As we can see, the potential of Oslo and Stockholm is almost the same. They have the same potential, almost the same potential in different orientations of the building schemes. And comparing to Berlin, Norway or Oslo has a 10 to 15% less potential when we compare Oslo with Berlin. But when it comes to the total PV, total PV installed PV capacity in just 2020, Germany had more, almost 5 gigawatt installed PV capacity and reached to the total capacity of 54 gigawatt by the end of 2020. And these numbers for Sweden is 400 megawatt for 2020 and total installed capacity of 1 gigawatt by the end of 2020. And the value for Norway is 40 megawatt for 2020. And 160 megawatt total installed PV capacity. So as we see, the potential like for Sweden and Norway is almost the same, but when it comes to the installed PV capacity, still Norway has a lot to do when we compare it with other countries. And to briefly compare the PV efficiency and fossil fuel power plant efficiency, in just 40, as we can see, in just 45 years from the emergence of PV technology, its efficiency has been reached to the commercialized PV system. Their efficiency has been reached from 18 to 22% according to the market. Although we have some technology, some PV technology already has more than 40, not more, almost 40% efficiency, but they are not commercialized yet. So the commercialized PV panel right now in the market, we have them in efficiency of 18 to 22%. And when it comes to fossil fuel power plants, it took almost 100 years for them to reach the efficiency of 40%. And right now, the average efficiency of the fossil fuel power plants in Europe is less than 50%, close to 50%. And it's important to note that for the PV, the primary energy resource or the input for the PV system is free and clean solar energy. But for the fossil fuel power plant, the input is oil, gas, and coal, and we are all aware of all this carbon emission and their footprint on nature. And finally, building integrated photovoltaic or a BIPV. BIPV is a PV system integrated on the building scheme by having two roles in this scheme, on the building. They perform as a building envelope material, and also they are kind of a small power plant for the building.
So by being as a building envelope material, they should have some this specification of this material, like weather protection, noise protection, heat insulation, and so on. And as a source of power, as being kind of power plant, the duty is to produce electricity. And as we can see, they have different types in the market right now. They can be like glazing and tiles and panels and foil, and they can come in different colors and architecture from residential from residential building to commercial buildings. And we see some example from Norway in Stavanger and Oslo. And why BIPV? So as all we are experiencing, we have a kind of transition from this high carbon emission power plant facility to lower carbon emission energy systems. We are transitioning to the large scale PV power plant and wind farm and hydropower, and then we transfer this electricity, this energy, with this huge transmission line to urban area where we need them, where we need this electricity. So still, yes, we are going forward, but still this energy system has huge footprint or impact on the nature. So part of solution to mitigate or control or reduce this footprint on nature could be BIPV. And why? Because by using BIPV as a building envelope material for the all kind of building in urban area, we can produce electricity where it is needed. So we don't need a huge transmission line to transfer this electricity from remote area to where it is needed. And by doing this, we can kind of control or mitigate or reduce this energy system footprint on nature to a great extent. So basically what I've done in my PhD basically is this topic, to see if is it feasible to see BIPV as a building envelope material for the entire skin of building. Economically feasible to see BIPV as a kind of building envelope material like wood, like glass, like stones. So no matter which direction we want to, we would like to use, is it possible to not see what is the, to just see, okay, this roof or source facade has a huge potential, so let's just use BIPV in this area, and east, west, or north facade, no, there's not that much potential there, so let's not use it. So basically, when you want to use stone or glass or wood, normally you don't look at potential. Yes, it's because of the price, so let's just take a look at it and see if it is economically feasible to see BIPV this way or not. So by seeing the BIPV as a building envelope material, there are some advantages that I listed, three of them here. The possibility to achieve zero energy building or even plus energy building, and better distributed electricity generation during the day, and the contribution of the system to enhance energy performance of the building envelope. So just the number two, just to explain it a bit more, this picture shows the solar energy potential and different orientation in a sunny day in Stavanger. So as we see, we have a huge potential on the east facade for the morning, west facade on the evening, and during the noon, south facade. So if we consider BIPV as a building envelope material for the entire building skin, this yellow and orange colors show the potential, average potential to use this BIPV as a building envelope material. And we see by using this BIPV on the entire building skins, we will have a distributed electricity generation during the day, which decreases the need for energy storage systems, basically, because we are having this electricity generation during the day all the time. And also the potential, we can see the other picture shows the annual potential for the different orientation and also building skin, the average building skin, the value of kilowatt hour per square meter. So as we can see, the potential of building skin, again, the yellow color and orange color, they are a bit always more than west and east facade. It shows there's a almost huge potential to see this BIPV kind of as a building envelope material for the all outer skin of buildings, but still a lot of things needed to do.
And then BIP Prize in Norway. This building I showed you, it's a Sol Smaragden building in Oslo. And the value, I got this value from Sol Energi Fusen. Thank you for providing this information. So this building was implemented in 2015. So the owner had two options, to go for glass facade or BIP facade. And as we can see, the price for the glass facade, the per square meter was $1,855 per square meter. And for the BIP facade was 4,000 Norwegian kroner per square meter. And the difference was 2,000. So there's an important point here. The reason that I wanted to show this presentation was that when we are going to do economic analysis for like this system, so what we need to put into economic analysis to see if this BIPV system is economically feasible or not is the difference between this glass facade and BIPV facade. Because normally, if you don't use the glass facade, you would go for this option. So if you want to do the economic analysis, then you want to see if this difference is economically feasible or not. So because if you don't go for this one, you would go for the glass facade. And when you're installing glass facade or stone or whatsoever, you don't do any economic analysis because you have already invested this money and there won't be any payback time for that. So we say that BIPV has two roles, being building envelope material or being source of power for the building. And when we do economic analysis, basically what we should consider for the economic analysis is the investment because of second role, being power plant. And we did this for the Europe, and just quickly, what is levelized cost of electricity? The levelized cost of electricity is the total cost that you invest in a system divided by the electricity production. So basically, for example, if you invest 1,000 Norwegian kron to get 1,000 electricity, 1,000 electrical energy, the LCOE would be 1. And if you invest 2,000, then the LCO would be 2. So if you compare the LCO, levelized cost of electricity, with the network price, and if it's this one, levelized cost of electricity is more than network price, it means that this project is not economically feasible, and it's better for you to go to purchase electricity from the grid. And if it's less than the network price, it means that, yes, the project is economically feasible. It will reimburse all the investment, and it also, after that, would be source of income. So we did this. The black color is the network price. The green color is the LCO of the BIPV, considering the total investment for both roles. And the yellow color is LCO of the BIPV, considering second role. So just go for EU as an average. The research showed that, yes, in average, using the BIPV as a building envelope material for the entire building of skin is economically feasible. It reimburses all the investment, and it would be profitable. And even if you consider the total investment, but if you just consider the second role of the building, then it's much more profitable considering the other scenario. And just quickly, various approach to promote the BIPV technology. These are some approaches that has been taken by the European countries to promote this technology, since I don't have that much time. So just, yes, they are net metering, feeding tariff, export price, network charge, tax exemption, and grant scheme. And just quickly, the prosumers are consumers with one more privilege. Prosumers are, as a consumer, you just can buy electricity from the grid. But as a prosumer, you can buy electricity from the grid and sell electricity to the grid. So when we are talking about prosumer, is one you have the privilege to sell also electricity as an end user to the grid. So these are different scenarios. If you had questions, we can get back to them. And the Norway subsidy plan, according to Enova for 2021, is that the residential PV and BIPV owners can apply to have fixed sum of 7,500 Norwegian krone, regardless of system size, with an additional 1,250 per kilowatt up to 15 kilowatt. And they can sell the surplus power to the grid up to 100 kilowatt, and more than that, they need to have agreement with the supplier.
my degree. And here's a short list of our recent publication during my PhD with Harald, basically about all about PV, levelized cost of electricity, effect of climate on the BIPV, life cycle cost analysis, economic analysis of the BIPV again, and the performance use of BIPV in other industry, ship industry. And yeah, here's my contact information and my email if you have any question, I don't know. And here's also my the QR code of my profile in LinkedIn, UIS, ResearchGate, Google Scholar, and Twitter, and you can easily by scanning get in touch with me. And that's it. Thank you very much. Tusen takk, Hassan. Nå vet jeg ikke hvor mange som klarte å kopiere disse QR-kodene nå, men vi kan sikkert gjøre de tilgjengelige, kan vi ikke det? Yeah. Ja, tusen takk skal du ha. Mens vi gjør klar neste presentasjon, Harald Røsby, kan ikke du komme opp litt grann? Du er jo tross alt Norges, vi må kalle deg Norges fremste solpioner, og det er ikke å ta hardt i. Du har egentlig siden 70-tallet sagt at sol er stort, og sol har et enormt potensial, og endelig så begynner det å bli en konsensus rundt dette som du har sagt veldig lenge. Hva tenker du om den plassen som sol nå begynner å få? Jeg tenker jo selvfølgelig, jeg må jo si det, det er på tide. Altså, det som har skjedd i Norge er jo eksepsjonelt. Altså, Norge har jo mye energi, vi har jo vannkraft, vi har olje, gass. Så på et vis har Norge lidd av at all den energien har skygget for sola da. Og folk har ikke sett muligheten på samme måten. Og i et konsensussamfunn som vårt, så tenker jeg at alle har behov for anerkjennelse. Jeg tenker ikke min egen anerkjennelse, men alle vil gjerne bli sett på et eller annet vis. Og det som har vært påfallende i disse årene i Norge, da, for jeg har jobbet internasjonalt og sett andre oppførsler, det er at folk er privat, så kan folk være veldig positive til sol. Men de er veldig redde for å snakke høyt om det. Fordi i en oljestat så er det veldig vanskelig, og dette er jo filosofer som de greske filosofene Hegel og Jean-Paul Sartre snakket mye om, den andres blikk. Altså, det er veldig vanskelig å stikke seg ut og si noe helt annerledes enn det flertallet mener. Og dette har hemmet, tror jeg, denne konsensuskulturen har hemmet utviklingen i Norge. Det er ganske dramatisk, men jeg tror historisk, og det viser arkivet mitt også, når man ser på hva vi som har stukket nakken ut her har blitt utsatt for, så er det ganske skremmende i ettertid. Jo mer jeg tenker gjennom hva som har skjedd, jo mer skremt blir jeg om. Men når du begynte å snakke om sol på 70-tallet, hvordan ble du møtt her hjemme og ute? Altså, jeg jobbet jo i London lenge, og i England, som sagt, så på universitetet, så var jo dette helt naturlig. Altså, Europa var jo på jakt etter ny energi, og de fleste land i verden er jo oljeimportører, det er jo ikke oljeeksportører som Norge. Så de ville komme seg ut av denne klemma, da. Og så der møtte jeg alltid mine likemenn da. Det er jo derfor jeg har jobbet så mye med Tyskland, Hermann Scheer, alle disse organisasjonene. Det er fordi det var jo der det skjedde. Og det var jo det som presset FN til å begynne å ta dette på alvor, og presset politikerne internasjonalt. Så det er jo det miljøet jeg har vært i. Fordi etter hvert som vi begynte å jobbe i Norge, så altså, det var to reaksjoner i Norge til å begynne med. Det var enten å tie i hele sakene, og det var media veldig gode på, eller å latterliggjøre det. Så det har vært mye latter, og jeg har også fått med mange gode latter, spesielt når jeg går tilbake i arkivet mitt. Fordi det er ganske interessant å se hvordan veldig mange som har vært røff i tonen har snudd i dag, da, uten å flagge at de har snudd. Men det som jeg gjorde da, som jeg tror var et klokt trekk, sånn på midten av 80-tallet, når jeg begynte å bli lei av å bli mobba, kan du si, det var at jeg begynte bare å jobbe internasjonalt, og derfor ser jeg også mange av prosjektene jeg har vist, det er jo internasjonale prosjekter. Det er jo der jeg har møtt mine likemenn. Så jeg har jo aldri følt meg utenfor. Fordi der ute, i flertall av verden, er jo veldig interessert i dette. Tenk på alle ulandene som er helt, altså jo der menneskene i verden bor, flertallet. De har behov for dette, de har sola rett over seg hver dag, de ser mulighetene. Så for meg har det bare vært snakk om å søke de kanalene hvor dette er naturlig. Så
Det er Norge som har vært utenfor, ikke meg på mange måter. Men du følte behov for å søke deg til de miljøene som, som på en måte forstod den historien du fortalte og så den og var liksom enig i den, den måten å se mulighetene da? Ja, altså, jeg tror ikke jeg var på jakt etter anerkjennelse, men jeg var på jakt etter jobb da. Og for å si det sånn, alle mine kolleger som ble utdannet på samme tid som meg, de havna jo i et eller annet oljeselskap. Mm. For, og jeg har jo også fått masse tilbud. Jeg har sagt nei til masse, og denne må berømme kona mi, som jeg aldri så når stått med bi, for hun skal se de jobben jeg har sagt nei til, både i oljeselskap og andre steder. Så jeg har valgt et liv som har vært ganske spesielt, og jeg har valgt bort svære ting, altså. Og jeg ler med mine kolleger i dag fremdeles at ja, mange lot seg kjøpe, rett og slett. Og noen angrer på det, og andre gjør det ikke, da. Og sånn var jo Stavanger, sånn var Norge, da. Vi traff den store oljebrønnen, og that's it, og så stengte vi 30 år. Nå skulle helst ikke tenke på noen alternativer. Når man ser hvordan regjeringer og folk flest også har behandlet, tenk på Alta-aksjonen, altså hva regjeringen, hva Brundtland-regjeringen gjorde med samene, og de som protesterte mot utbyggingen i Alta, det er jo helt forferdelig. Det er jo en overvåkning som ikke hører hjemme noen sted. Så hva gjorde man da med alle de som holdt på med solenergi? Og en mye større trussel. Du sa noe interessant i presentasjonen din. Du sa vi har ingen energikrise, men vi har en idékrise. Mm. Kan du forklare hva er årsaken til at vi er idéfattige, da, hvis vi kan si det sånn? Ja, altså, jeg tror vi er idéfattige fordi vi er ikke redelige, altså, vi er ikke ærlige med oss selv. Altså, dette er jo ikke rocket science. Det er jo ren logikk. Altså, sola har vært der i 5 milliarder år, sånn omtrent, tror jeg. Og kommer antagelig skinne i 5 milliarder år til. Og kan det stemme? Ja. Jeg tror det. Og det betyr at det er jo den evigvarende energikilden. Og det å ta den i bruk er jo selvfølgelig logisk interessant. Og det er bare det vi har forskjøvet, fordi det kommer noen andre pengesekker rullende inn foran oss. Og de var lettere å ta fatt i, liksom. Nå må jeg jo si at oljeindustrien har gjort fantastiske ting på teknologifeltet, og mange av de beste folkene i Norge gikk dit, dessverre. De burde jo gått inn i solenergi. Så, de kommer kanskje nå? De kommer nå 30 år etter, selvfølgelig. De gjør det. Jeg ble jo litt nysgjerrig på dette arkivet ditt. Vil det bli tilgjengelig for alle oss som er nysgjerrige? Ja, jeg har signert avtale med Arkivverket, og det kommer til å være fysisk på arkivenes hus på Ullandhaug. Og det blir tilgjengelig, jeg tenker, om et par år. Jeg holder på å arkivere det nå. Og det er en morsom jobb. Ja, det vil jeg tro. Du, vi har masse spørsmål, men vi tar det litt mer på slutten, sånn at vi får tid til presentasjonen, så tar vi mer spørsmål etterpå. Takk skal du ha. Da skal vi over til neste innleder. Vi skal både zoome litt ut, men også zoome inn og se på mulighetene for Rogaland og Vestlandet i solenergiomstillingen. Og vi spør hvilken rolle kan solenergien ta i energiomstillingen? Er flytende solenergi en ny mulighet for leverandørindustrien? Og hva skjer innen solenergi her i Rogaland og på Vestlandet? Og han som skal svare på alt dette, det er Håkon Persson, rådgiver for solenergi og smartgrid fra Multiconsult Stavanger. Vær så god. Mange takk. Takk for introduksjon, takk for foredrag, og takk for jobben du har gjort i 40 år. Vi står på dine skuldre, og nå begynner det å bli en mer takknemlig jobb, men jobben er langt fra gjort. Vi skal gå løs på tre store, spennende, interessante temaer. Vi har 25 minutter. Det kommer til å bli hopping mellom høydepunkt. Og så skal jeg prøve å ikke gjenta de gode poengene som allerede egentlig har blitt nevnt. Dette med hvilken vei energiomstillingen går, den synes jeg egentlig du tok ganske fint, Harald. Vi kan jo legge på hva Equinor sier i dag. Solen er en verdifull energikilde for fremtiden, og utsikten for solenergi er lyse. Det nye nå er jo hvem som sier ting, og hvem som går inn i ting. Det er det som er interessant her. Når disse aktørene kommer, da representerer det at da er det bevegelse i grunnfjellet. Etter dramatiske kostnadsreduksjoner er solenergi nå en av de fornybare energiformene som har størst vektpotensial. Og så antar disse at det er 20% innen 2050. Når du kommer til punktet der du ikke kan isolere mer, er du nødt til å produsere energi. Det har blitt sagt. Og hvis du ser på
hvordan det kan skje i henhold til de ledende bransjeorganisasjonene, eller de ledende kunnskapsforumene i Norge. Future Built, Zero Emission Buildings, så er det stort sett sol, vind og bio da, som du må bruke for å lage disse anleggene. Så vi ser jo at sol er nødt til å komme hvis vi skal nå disse målene. Og håper at det ikke bare skal være et mål, men nå ser vi det begynner å skje ting. Jeg synes det er en del oppmuntret ting som skjer nå, og jeg håper å få fram noen av de her. Så her kom en påstand som sånn sett begynner å bli overmoden, men solcellanlegg er ofte din mest lavt hengende frukt for å oppnå dine energi- og klimamål. Samtidig som du utgjør en stor markedsmulighet, både i et nasjonalt og spesielt globalt perspektiv. Så vi har både en lavt hengende frukt som kan plukkes, og så har vi noe stort og fett og deilig og spennende å strekke oss etter. Så får vi se om denne forretningsmannen finner den stigen da. Det er jo en jobb som gjørs. Vi skal gå litt på at sol er en lavt hengende frukt. Og da synes jeg det er fint å bygge en liten kontrast. For hvis vi skal nå Paris, hvis vi skal omstille oss innen 2050 og fremover, så krever det mye av oss. Og de enkle tingene er kanskje allerede gjort, og Norge er allerede vannkraft på strømsiden. Men når vi skal gjøre omstilling, så skal vi elektrifisere transportsektor, vi skal gjøre mye sånn, og det krever mye kabelutbygging, det krever mye kostnader. Og hvis ikke disse tingene skjer på en rettferdig måte, noen må betale, det må være oss, noen får støyten mer enn andre. Hvis ikke det skjer rettferdig, så blir det turbulens og ulikheter. Og her har vi et godt eksempel på at folk kan bli fryktelig hissige her i Norge. Nei til vindkraft på Frøya. Og dette er jo seriøse og viktige problemstillinger. Men i forhold til dagens tema, så vil jeg jo si at i det bildet her så er jo sol en av de mest lavt hengende fruktene da, foruten at det også begynner å bli en veldig god økonomisk case veldig mange steder. Det er noe som ikke lukter, det er noe som ikke bråker, som kan bli fint om utført på riktig vis, det har blitt sagt. Det er en teknikk som ikke har bevegelige deler, og det gjør at den varer fryktelig lenge og ikke har noe hassle. Han er synlig både på flaten, og du kan følge med på hva han gjør, og han kan oppnå dine mål. Det er så mye positive ting, og når folk bygger et hus, så bygger de der det er gode solforhold. Og der det er gode solforhold, der har folk lagt elektrisitet ut. Så infrastrukturen er på en måte allerede der, og det er en del ting det går an å gjøre som er mindre komplisert og kontroversielt enn de fleste andre tingene, og så må dette skje sammen med de andre tingene. Og nå tror jeg egentlig dette begynner å bli litt overmodent, men det ble sagt tidligere av Harald her, eller i innledningen, at fra 2010 til 2020 så har det vært en enorm utvikling. Og så er det jo de verdens skarpe stjerner har jo begynt å si hva skjer i 2030. Hva skjer hvis vi fortsetter utviklingen, kostnadsutviklingen og så videre. Og nå begynner jo folk å si at nå begynner alternativet å se dumt ut. Som er en interessant ny perspektiv. Mikael Liebreich, seniorrådgiver i Bloomberg Energy Finance, by 2030, erecting a new building without integrating solar power, without equipping it with battery and a heat pump, without capturing rainwater, will be an act of deliberate economic self-harm. Det er det han spår kommer til å være tilstand om 10 år. Og når vi i dag lager planer, når vi i dag bygger bygg for 50 år, når stort sett alle er enige om disse utviklingene, hvordan bør det påvirke hvilke valg vi gjør i dag, i hvert fall når vi skal velge noe som varer i lenger enn 10, 20 og 30 år? Hva kommer til å se umoderne ut? Nå begynner det motsatte argumentet. Hva mener du? Og de som er beslutningstagerne våre. Så jeg vet ikke hvor godt den står seg nå, men jeg vil bare si et par ting som jeg synes er litt positivt. Vi har snakket om mål som ikke alltid følges, men vi ser jo at, skal nå noen mål, må en sette seg noen mål, en må sette en handlingsplan, og Stavanger kommune har sagt at som hovedregel skal vi ta i bruk solenergi som del av løsningen i nybygg.
Og en konkret utfall nå det er at de har også begynt å kartlegge eksisterende bygg. Jeg håper ikke det kanskje, jeg vet ikke om det er første gang, jeg kjenner ikke historikken. Men nå holder vi og Niras på å lage et veikart, der vi begynner å vise hvilke bygg som er best egnet i hvilken prioritert rekkefølge, som kan inngå i en videre investeringsplan. Så det begynner i hvert fall å bli konkret, og vi ser nå i de nye byggene som bygges at vi blir hentet inn som solenergirådgivere, og at det blir besluttet ting. Og så ser vi jo også at økonomien er nødt til å matche, men det er positivt at nå matcher den bedre og bedre. Og når kapital- og markedskreftene kommer inn, som kanskje er et slags punkt 4 da, omtrent, i forhold til politikk, teknologi og holdningsendringer, da begynner det å bli et interessant moment. Det har blitt sagt at la oss ikke fokusere for mye på de tingene som ikke monner så mye. Store næringsareal, det monner mye. Det ble sagt at i Norge har vi 160 megawatt. Dette bygget her, da, dette landbaserte settefiskanlegget, nå flyttes alle de på land. Hvis det dekkes med sol på tak, så er det 20 bare det. Så vi begynner å se at det kommer noen større initiativer som gjør at dette monner litt. Og det er interessant. Og så ser vi at det er mye tilrettelegging og mye interesse. Men det er klart at ketchupen har ikke kommet enda. Men nå ser vi eksempler da. Elnett 21 og andre som nå er i ferd med å legge ut anbud og begynne å rulle penger på bordet. Fordi de ser at det er lønnsomt. Blant annet. Og så skal vi forlate Norge litt. Og så vil jeg peile inn på noe jeg synes er veldig spennende, og det er eksport og hva som skjer ute i verden, og hvilke muligheter og businessmuligheter det kan gi for Norge. Og for å bare gi et bilde på det, så skal vi bare se på noen enkelte høydepunkt. Jeg skal trekke litt fra en rapport som Multiconsult de siste årene har laget for Olje- og energidepartementet, som viser rikets tilstand i fornybarsektoren. Den er tilgjengelig på nett. Den sa at i 2019, som var det siste året der vi har alle disse solide dataene ferdig samlet og presentert, så vokste den til 45 milliarder. Vi ser at sol, vind, vann er de som er størst, og vi ser at sol har en fin balanse mellom leverandørindustri, utbyggingindustri og rådgivning og annet i forhold til felt. Og at han har en ganske god balanse mellom nasjonalt marked, eksportmarked og utemarked. Det er kanskje en godt bevart hemmelighet at sol er den nest største fornybare eksportteknologien i Norge, etter vind, 2,4 milliarder i 2019. Og den sliden her viser at markedet er i vekst. Og det skulle egentlig bare mangle. Så det er et marked som har et visst volum i dag, og men det spennende er jo hva som skjer frem igjennom. Og dette er eksempel på en av de figurene som er frem mot 2050. Og sol er jo den gule. Og vi ser jo at nå er vi i 2021, og det de fleste tror, ved en økonomisk utvikling av verdens elsystem, så har vi kong sol. Og sol kan legges både på vann og på land. Og la oss snakke litt om flytende sol. Kan det bli et nytt norsk industrieventyr? Og så håper vi at etter å ha sagt litt om det, så kan kanskje lytteren tenke litt selv. Men det var jo nettopp 17. mai, og der sang vi jo en fin sang. Så hvit som det hvite er sneen, det er jo vann da. Og det røde har kveldsolen fått, det er sol. Og det blå har sin farge til breen, det er vann. Så det er vann og sol, det er liksom Norge da. Og hvis vi tenker litt over det, litt flåsete, men hva er vi? Hva er vi som nasjon? Hva er vi gode på? Hva er vi sterke på? Vi er en energinasjon, vi er en maritim nasjon, vi har god tillit. Vi har den riktige industrierfaringen, materialprosessteknologi, ikke minst IT, som er svært viktig for de videre business-casene. Vi har flat struktur mellom sjef og ansatt, som gjør at det er lett å komme med nye ideer og mye lettere å få til endring. Og så har vi allerede både vannkraftselskapet og en olje- og gassbransje som har gode fotfeste, relasjoner, posisjoner internasjonalt. Et kjempegodt utgangspunkt for et marked som nå er i ferd med å rett og slett
forhåpentligvis ta av. Nå er det en voldsom vekst. Og potensialet her, apropos ukontroversielt, den er interessant. For når du har bygd ut så mye sol, da havner du i trøbbel til slutt, for du mangler jo land der hvor flest folk bor. Men nesten alle steder det bor mye folk, de ligger nærheten av sjøen eller noe vann, og der er det jo ikke like mye kamp om plassene. Så du sparer et løser et stort problem der. Solcellene virker best når det er kaldt. De får kjøling av vann. De virker bedre på vann enn i land. Det er da lettere og mer rett frem å bare kjøre på og bygge. Det går fort. Og i mange land så brukes jo dette vannet som ferskvannsforsyning, hvis vi tenker på innenlands ferskvannsreservoaret. Og da vil faktisk det å legge et skyggeteppe på det, det vil være positivt for å begrense fordampingen. Hvis vi tar det et steg lenger og legger det hybrida oppå et vannmagasin på et vannkraftverk, som er et område der Norge er gode og har mye erfaring, da slipper du å bygge den ekstra elektriske infrastrukturen i stor grad, og så får du den fine elkrafttekniske balansen mellom sol som ikke alltid produserer, og vann som er et batteri som gjør at elkraftsystemet virker. Og der har du mye spennende matcher. Amerikanske forskere har funnet ut at 50% av verdens årlige elforbruk anno 2018 kan forsynes av flytende sol som legges på eksisterende vannmagasiner. Og da forstår vi at dette er noe som monner. Dette er noe som gir et bidrag. Dette her har vært dyrere, men det er i ferd med å falle mye pris. De eldste prosjektene er nederst på denne sliden, de billigste øverst. Og her skrev PV Magazine 22. september 2020 at investeringskostnaden på flytende sol er ca. 5-15% høyere enn bakkemontert, men i noen europeiske land så ser de allerede at det er kostnadseffektivt. Og det skjer litt disrupsjon nå på teknologien. Og sånn som ble sagt tidligere, så trenger du overraskende lite plass. Jeg skulle stilt dette som et spørsmål hvis jeg var lærer i en time. Men svaret er at du trenger bare 1-4% av vannmagasinarealet for å matche installert effekt på de fleste vannkraftverk. Det kan gå galt. Og det gjør at du trenger folk som kan dette, og det er faktisk bra da for norsk kompetanse. For vi er nødt til å være bedre enn andre, vi kan ikke være billigere enn andre, hvis vi tenker markedsbrillene på. Og så ser vi en del børshistorier, og de fleste her som er overmiddels interessert, de klikker jo på nettavisen når det er spennende overskrifter. Og da har vi sett dette, at Ocean Sun, et flott norsk selskap, har fått noen store kontakter. De har en konstruksjon som er inspirert av en oppdrettsmerd, noe annet vi kan. Equinor, de har 3 piloter på gang på flytende sol. De har kjøpt seg inn i Scatec Solar, og Scatec Solar har kjøpt SN Power, som er et selskap som de har kjøpt av Norfund, som har drevet med vannkraftverk i utviklingsland. Så nå har vi en norsk tradisjonell børsvinner, som gjør mye spennende, som nå er blitt en vann- og solaktør, og argumenterer for denne hybride synergien da, i sine pressemeldinger. Og vi hadde jo en veldig fin kollega før i mitt team, som så dette tidlig, og faktisk startet sitt eget selskap. Han har en veldig spennende teknologi, fikk vite mer om han i går. Sønn Litsi, det er det bare å følge med på frem igjen nå, som har en veldig kul teknologisk løsning og har tatt teknologien lenger. Og kan være med å flytte dette i mer lønnsom retning og være en sterk norsk aktør. En annen kollega, han begynte på en doktorgrad på dette. Så vi har jo noen prosjekter, det er alltid kjekt å se noen prosjekter. Vi har drevet diverse studier, stort sett tidlig fase, rundt om. Vi holder på med et i Kenya, som tidlig fase, som jeg skal si litt mer om. I Vietnam har vi målt med på et med en gigawatt,
I 2050 så skal det være mellom 8000 og 14000 gigawatt installert, sier de. Så vi trenger bare 10000 sånne da, så er vi der. Så det er kult. Da begynner det å måne litt. Og så har vi gjort et for Statkraft i Albania et studie for å se på godheten av dette. Så det er den del prosjektet som har sett dette før, og som nå begynner å rulle. Og det er noen veldig spennende teknologiske utfordringer her, som faktisk kan appellere til et ungt ingeniørhjerte, i tillegg til å ha et spennende markedsperspektiv. Når du skal gjøre disse prosjektene, så i vannmagasinet så er det jo ikke fast vanndybde hele tiden. Den varierer med 20 meter, og da ser vi at da kan du ikke legge sol overalt, representert av røde firkanter, som er like stor som et lite norsk småbruk, regner jeg ut. Vi så litt på Wikipedia. Du kan matche sånn at du passer perfekt elektrisk infrastruktur og får om lag 30% mer energi. Og så beregner du lønnsomheten på det. Det er flere av disse utviklingslandene som ser disse mulighetene og som lanserer disse prosjektene, som også er i ferd med å finne finansiering. Og det er veldig spennende. Og risikovurdering er jo heller ingen kjedelig øvelse. Jeg måtte jo nesten ha med den da. De tre av tingene jeg måtte se på, det var flodhesten og krokodillen og slangen da. Og det viser seg jo at krokodillen er et mer intelligent dyr, og der krever det litt mer tiltak, mens flodhesten og slangen de kan du løse ved hjelp av litt enklere grep. Men jeg må liksom håndtere alt. Jeg må håndtere alt på en måte som passer for folk, og så må vi ikke glemme at alt dette handler om mennesker. Det handler om en bedre verden, og bygge dette ut på en måte som er bra for sosiale forhold, som er bra for arbeidsplasser, og som gir oss den utviklingen som egentlig ønsker, samtidig som det selvfølgelig må være business. Så muligheten er der, og jeg tror Elinor skal fortelle litt mer om hvordan vi kan gripe den, så da er vi lagt til rette for deg. Solenergi er i kjernen av energiomstillingen. I Rogalands- og Vestlandsregionen så skjer det mye spennende, men la oss fokusere på det som monner og hive de opp, la de skinne. Og flytende solenergi har et veldig stort markedspotensial, og nå handler det om å gripe den, og da får vi legge til rette for neste foredragsfader som skal snakke mer om det, tror jeg. Så takk for meg. Nå klarte du å rase gjennom presentasjonen under tiden, så dette var imponerende, og du har allerede introdusert neste innleder, så her er vi effektive. Men du sa bare Elinor, så vi kan si litt mer om det hvis du kommer opp, Elinor Meling. Du representerer Solenergiklyngen, og vi må snakke litt mer om verdiskapingspotensialet både i Norge, men også ute. Og Solenergiklyngen, dere representerer jo etter hvert ganske mange selskaper. Det begynner å bli en solid næringsklynge. Ja, det gjør det. Og jeg telte i hvert fall 100 partner og tenkte, ok, jeg gidder ikke telle mer. Men det begynner å bli en del. Det er mer enn det. Ja. Ja. Men det jobber jo for kunnskapsdeling, og på en måte få samlet krefter for å få vekst og for å skape verdier både i Norge og ute. Og du er prosjektleder, holder til her i Stavanger. Mm. Ja. Og du skal da innlede om hvilke næringsmuligheter du ser i Sol mot 2030, og da er den spritet og klar. Ja, veldig bra. Vær så god. Ja. Hei, hei. Jeg skal bare se om jeg finner... Skal vi se? Vi må bare teste denne før jeg... Sånn, ja. Ja, hei, hei. Mitt navn er Elinor Meling, og som sagt, så jobber jeg som rådgiver og prosjektleder i Solenergiklynga. Og jeg har også ansvar for Klyngas satsing her i regionen. Nå ble det jo sagt at jeg tror jeg hopper over denne sliden, fordi at dette er allerede nevnt. Som tredje innleder, så tror jeg kan hoppe over ganske mange slider, hvis jeg skal kjøre det konseptet. Men så tenker jeg litt sånn at det er veldig bra at vi er samkjørte med som snakker om sol. Så jeg kommer til å representere og bare egentlig si at det er sånn som jeg klynger også på saken. Både UiS og Multikonsult er partnere i klynger. UiS, de kom ombord nå rett før påske, og det synes jo jeg var gyselig stas,
at vi fikk med universitetet her i min region. Så velkommen til de. Og Multiconsult har jo vært med veldig sentrale i klynger. De er kjernepartnere og en av de som virkelig driver dette. Og det tror jeg også at dere kommer til å se igjen når jeg skal snakke litt mer om klynger sitt arbeid og hvordan vi ser verden. Det å jobbe med solenergi og fornybart, det å få jobbe med næring i vekst, det er utrolig spennende. Og det gir en god følelse å bidra til å skape fremtidens sitt energimarked og nye grønne arbeidsplasser. Jeg kommer jo fra 30 år i olje- og gassbransjen. Der begynte jeg min første jobb, og der jobbet jeg helt frem til i fjor sommer. Og så i den perioden så var jeg en tur i London på flytende vindkonferanse. Det var i 2019. Og så tenkte jeg, jeg vil være med på fornybarreisen. Og det bare kjenner jeg at det er veldig riktig. Og så tror jeg at vi som bor i denne regionen, vi må også forholde oss til at det faktisk vi lever av olje og gass. Så det går an å ha to tanker i hodet på en gang. Litt om solenergiklynga. Solenergiklynga det er en næringsklynga for industrien, og vi teller nå 112 partnere. Det er veldig bra, så vi har en god samling, og de er fordelt over hele landet. Disse partnerne de består av gründer og vekstbedrifter, etablerte virksomheter, universiteter, høgskoler og forskningsinstitutter. Så det er hele verdikjeden. Solenergiklynga den er en del av klyngeprogrammet. Det er et nasjonalt program for utvikling av klynger, med potensial og ambisjoner om omstilling, nyskaping og vekst. Og dette programmet det er et samarbeid mellom Forskningsrådet, SIVA og Innovasjon Norge. Og en viktig bidragsyter til etableringen her, av klynga her i regionen er fylkeskommunen. De har støttet opp med oppstartsmidler. Partneren i Solenergiklyngen har en visjon om å gjøre Norge til verdens beste arena for innovasjon og testing innen sol- og energisystemer. Og sammen så ønsker vi å sørge for bedre solenergiløsninger for alle. Og dette skal vi gjøre gjennom å spre innovative løsninger og samarbeide gjennom både nasjonalt og internasjonale økosystemer. Sånn at vi kan lykkes med innovasjonen og kommersialisering. Klynga, som jeg sa, så kommer disse selskapene fra veldig mange næringer og verdikjeder, og de jobber med veldig mange teknologier og produkter. Vi har selskaper som driver på med materialproduksjon for solceller. De skal jeg fortelle litt mer om senere. Vi har også partnere som driver på med bygningsintegrerte solpaneler og selskaper som leverer prosjekter, installerer og drifter anlegg. Andre de leverer produkter og løsninger for avanserte styring og analyse og prediksjon, driftsoptimalisering og de produserer og distribuerer krafter. Og markedet er jo da næring og privat, og de leverer både nasjonalt og det til det internasjonale markedet. Analysen av den norskbaserte fornybarnæringen, som Håkon var inne om, og det er de som har skrevet denne rapporten, den viser hovedfunn. At fornybarnæringen har en rekordhøy omsetning, med en total omsetning på 45,1 milliarder norske kroner i 2019. Og det var en vekst på nesten 30% fra 2018, der alle sektorene økte. Den nasjonale omsetningen den var på 25,9 milliarder, opp nesten 30% fra 2018 der også, og ca. 10% av den veksten den kom fra solenergi. Så innen solenergi så økte omsetningen både nasjonalt og internasjonalt, og var i sum på 6,3 milliarder norske kroner. Der solenergisektoren var den nest største fornybare eksportøren etter havbasert vindkraft. Og det er, som Håkon sier, det er nok ikke så mange som tenker på det. Og jeg skal innrømme, var den første til å innrømme, jeg tenkte veldig lite på solenergi før jeg begynte å jobbe i solenergiklynga. Og jeg er sikkert ikke den eneste.
Energisektoren den kilden til rundt 3/4 av klimagassutslippene i dag, og sitter med nøkkelen til å avverge de verste effektene av klimaendringene. Og kanskje er dette den største utfordringen vi mennesker har møtt. Rapporten er også verdens første omfattende studie av hvordan vi kan gå over til et netto null energisystem innen 2050. Samtidig som vi sikrer stabile og rimelige energiforsyning og gir universell energitilgang og muliggjør en robust økonomisk vekst. For å nå netto nullutslipp innen 2050, så må den årlige investeringen i ren energi over hele verden tredobles til rundt $4 billioner, og det innen 2030. Og dette vil skape millioner av nye arbeidsplasser, vesentlig løfte den globale økonomiske veksten, og vi vil kunne oppnå universell tilgang til strøm over hele verden innen slutten av tiåret. Tallene de ser dere, og sol er den største kilden, og kommer til å stå for en femtedel av energiforsyningen i 2050. Kapasiteten fra solcellepanel øker 20 ganger mellom nå og 2050. Det er ganske store tall, og det er en relativt interessant rapport, og kanskje litt overraskende for noen. For å nå disse målene om reduksjon av utslipp i 2030 og netto nullutslipp i 2050, så vil det kreve en umiddelbare og massive utrulling av tilgjengelige grønne energiteknologier. All den teknologien som er nødvendig for å oppnå disse kuttene i globale utslipp innen 2030 eksisterer allerede. Og når netto null innen 2050 krever handling, det krever innovasjon og utvikling av nye teknologier, teknologier som enda ikke er på markedet, og ett av områdene som har store innovasjonsmuligheter, det er lagring og avanserte batterier. Veikartet ble lansert i desember 2020. Veikartet er et samarbeid mellom Klynga, Sysoltech og våre partnere. Med veikartet så ønsker vi å konkretisere betydningen solbransjen kan få som norsk næring. Vi ønsker å tydeliggjøre mulighetene, behovene og utfordringene for videreutvikling av den norske solbransjen. En vellykket elektrifisering vil føre til et kraftunderskudd allerede i 2030, om vi ikke bygger ut mer fornybar kraft. Solkraft kan bidra til å holde kraftprisene på et nivå som ikke bremser eller stopper elektrifiseringen. I rapporten så kommer det fram at solenergi kan dekke en betydelig del av kraftbehovet, og at sol er en brobygger for å nå klimamålet. Det meldes om et økt årlig behov for kraftproduksjon i størrelsesorden 25-50 terawattimer de neste 15-20 årene. Norske bygg alene kan produsere totalt 30 terawattimer årlig, tilsvarende 75% av energiforbruket til alle norske privatboliger. Estimatet er at den norske solbransjen vil ha en samlet direkte sysselsetting på opp mot 10 000 arbeidsplasser, og at den årlige omsetningen vil samle nå 60-118 milliarder kroner i 2030. Ifølge NVE kan solkraft bli like viktig som vindkraften og vannkraften for elektrifiseringen. Og for å dekke det økte strømbehovet i årene som kommer. Statkrafts rapport «Lav utslippsscenario 2020» peker på sol som den raskest voksende energikilden i verden, og spår solkraft til å være den største energikilden allerede i 2030. Så dersom Norge lykkes med å etablere en bred fornybar næring, vil dette samlet kunne stå for en svært betydelig sysselsetting, omsetning, eksport og en miljøvennlig energiproduksjon. Sol på norske næringsbygg er lønnsomt i dag, og det er det området som er i sterkest vekst i Norge. Kverneland Energi, en av våre partnere i Klyngen, med base her i Rogaland,
aktuelle med solenergiløsninger på Svalbard. Der de i gang med et prosjekt for å redusere dieselforbruket. Dieselhybridsystemene består av batterier og styring, og disse kobler de opp mot dieselgeneratorene. Styringen den gjør at generatoren alltid kjører på optimal belastning og produserer maksimalt antall kilowattimer per forbrukt liter diesel. De positive effektene av hybride energisystemer mange, som for eksempel vesentlig redusert dieselforbruk, lavere utslipp av CO2 og reduserte støy. Disse energisystemene kan utstyres med solceller og vindturbiner. Bønder det en interessant kundegruppe for denne bransjen. For bøndene solenergi en god mulighet til å produsere mer av strømmen de trenger selv. Og alle de lovetagene som rundt omkring, det en mulighet til å installere kostnadseffektive energianlegg. På kontinentet kom det fram at potensielle kunder var bekymret for strømnettet. Og dette ble begynnelsen på Heimdal Power. Heimdal de ligger ut på Forus. Heimdal de bruker kuler som fulle av elektronikk til å overvåke strømledninger i høyspentnettet. Med sine løsninger så kan nettselskaper overvåke det som kalles verdens største maskin, slik at man vet mer om temperaturen, isingen og hva vei strømmen flyter. Mer kunnskap om det eksisterende nettet kan gjøre at vi trenger å investere mindre i nytt nett, og vi kan spare milliarder og redusere naturinngrepet. Et eksempel på dette Troms Kraft. Der var det planlagt å investere 200 millioner på en nettutbygging. Men med mer kunnskap om nettet kom kostnaden på 5 millioner. Store tal. I dag er det fremdeles sånn at nettselskap belønnes for utbygging av nytt nett, men for lite til optimalisering av eksisterende. Dette en global utfordring, og både EU, USA og NVE forsøker å formulere nye forskrifter. Stavanger kommune de driver nå og renoverer rådhuset. Her ses det på solceller integrert i fasadeløsningene, såkalt BIPV, som Hassan og fortalte om, og Harald. Sol integrert i tak og fasader som erstatter bygningselementer, det en nisje, og vi importerer i dag produkter fra Kina, Belgia og Frankrike, men det allerede norske leverandører som produserer og installerer dette. Det spesielle kombinasjonen av en miljøbevisst byggenæring og norske solforhold gjør det spesielt attraktivt å vurdere BIPV-produkter og produksjonen av disse i Norge. Vi regner med at vi vil se mer til dette, se det offentlige og bedriftsmarkedet, og nærheten til arkitekter, entreprenører og et lavt CO2-avtrykk og ønske om kvalitet og ha garantier og serviceavtaler en stor fordel for de norske leverandørene. Arkitekterne de glad i BIPV fordi det stilrent, og i tillegg så gjør det at du får en aktiv fasade, for alle bygg trenger jo en hud. Ifølge IA-rapporten, som blitt henvist til mange ganger, så vil det kreve at alle regjeringer styrker og deretter implementerer sin energi- og klimapolitikk, om vi skal nå målet om netto nullutslipp innen 2050. Den rene energiinnovasjonen må akselerere raskt, og regjeringer må sette FoU, pilotering, testing og distribusjon i kjernen av sin energi- og klimapolitikk. En overgang vil kreve vedvarende støtte og deltakelse fra oss som innbyggere. Det viktig at det offentlige støtter opp under den klimavennlige industrien som finnes. Og det kan de gjøre med å stille krav i offentlige anbud, de kan stille miljøkrav, og de kan legge til rette for at næringen kan levere nullutslippsløsningene vi trenger for å nå målet. Endelig så det bevegelse i saken om muligheter for sol på borettslag. For flere år siden så ble det vedtatt at beboerne i borettslag skal ha like muligheter til sol på taket som folk i enebolig. Men først nå ser det ut til at saken løser seg.
Regjeringen har nå varslet endringer, og disse vil komme på høring snart. Jeg tok en prat med Jane Nilsen Aalhus, som miljøvernsjef i Stavanger kommune, og spurte hva ambisjoner og planer de hadde. Det hun fortalte meg var at mengden solenergi fra solceller på kommunale bygg er seksdoblet fra 2019 til 2020. Målet til kommunen er at klimagassutslipp skal reduseres med 80% innen 2030 i forhold til 2015-nivå. Kommunen planlegger nå at alle nye bygg skal ha minst 10% solenergi for å dekke byggets samlede energibehov. Alle offentlige bygg skal også kartlegges med tanke på potensialet for bruk av solenergi, og som hovedregel skal det tas i bruk solenergi som en del av løsningen i alle nye kommunale bygg. Det skal gjøres grønne anskaffelser, og for å bidra til å skape grønne arbeidsplasser og et mer konkurransedyktig næringsliv. Stavanger kommune de har per nå 7 solenergianlegg i drift på kommunale bygg, og den totale produksjonen fra solanleggene er på 65 000 kWh. Så potensialet er stort. Norske solenergiaktører er posisjonert til å ta markedsandeler ute i verden. Globalt så økte solenergi i 2020, og det er drevet frem av økt etterspørsel etter strøm, mer modne markeder og lavere priser. Samtidig så vokser kullkraft, og selv om solenergi mange steder er billigere enn kull, så vokser kull, og det blir bygd ut fordi energipolitikken er bygget opp rundt planer og kompetanse for kull. Solenergi kan være et middel til å løfte folk ut av energifattigdom. Og mange av klynger sine partnere de jobber sammen med bistandsorganisasjoner for å finne felles løsninger. Det er ikke nok med bistand alene, men det kan hjelpe til med å utløse private midler som sammen tar oss nærmere målet. Solenergiklynger sin rolle er å bidra til å øke kompetansen om sol, sikre gode rammebetingelser for finans og eksport, og å sette tema på dagsordenen, se offentlige myndigheter, slik at sol og annen fornybar energi blir foretrukket. Sammen så kan vi styrke det norske næringslivet, samtidig med at vi støtter opp om utvikling og verdiskapning i fremvoksende markeder i Afrika og Asia. Regjeringen skal nå legge frem et forslag til et fornybarfond, hvor målet er å kutte globale utslipp ved hjelp av norsk kapital. Flytende solkraft, det blir den neste store nisjen globalt. Og Norge, som Håkon sa, med sin kompetanse og erfaringer for krevende prosjekter i Nordsjøen, har alle forutsetninger for å ta del i denne utviklingen. Vi har en stor gruppe bedrifter som jobber med flytende sol i klynger, og det kommer stadig vekk flere til. Et av prosjektene det er jo da den satsingen som Equinor gjør sammen med Moss Maritime, begge medlemmer i klynga, og de driver nå og skal teste flytende teknologi utenfor Frøya. Ocean Sun er sammen med Fred Olsen, og de er i gang med sin pilot utenfor Gran Canaria. Det som er veldig bra, det er at disse bedriftene jobber sammen om å må felles nål. I klynger så snakker vi en del om det, at vi må bygge landslag. For hvis Norge skal lykkes, så må vi gå sammen. Og vi er ganske små oppi den store totalen. Viktigheten av å få tilgang til testsenter for klynger og sine partnere, den er store, og det er på denne måten de kan få testet ut sin teknologi og skape nye eksportmuligheter for Norge. Et annet spennende område er flytende sol på vannkraftmagasiner. Hybride systemer, hvor landets vannkraftkompetanse kan knyttes sammen med kompetansen på solstrøm. Klynger, bedriftspartnere og forskningsaktører jobber nå konkret med å utvikle felles prosjekter på dette temaet. Så her er det bare å følge med hva som skjer. Det er også et stort potensial for solkraft globalt,
Solparker vil stå for den største andelen med anlegg, med rundt 2000 nye gigawattimer innen 2030. Og en av kjernepartnerne i Klynger Scatec er allerede blant verdens største solparkutbygger. Det er stadig behov for mer kompetanse om hvordan storskala solkraft i verden kan bidra til å redusere utslipp av klimagasser, og det er et behov for nye ordninger for eksportfinansiering for å redusere risikoen til selskapene. Det er fordi at disse solparkene blir ofte bygget i land og på steder med politisk og finansiell risiko. Solenergiklynga har sammen med sine næringspartnere og IFE jobbet fram en oppskrift for å dokumentere lave produksjonsutslipp gjennom et felles prosjekt, og det er finansiert av Innovasjon Norge. Resultatet fra dette prosjektet setter norsk solindustri på kartet som verdens mest bærekraftige, og det legger føringer for standardisering og klassifisering. Dette er pionerselskaper som tar sirkulærøkonomi på alvor. Et av selskapene er Norsun, lokalisert i Årdal. Det er et norsk solenergiselskap som produserer for den globale solenergiindustrien. Norsun driver et toppmoderne produksjonsanlegg, med en aggressiv teknologiutvikling og kostnadsfokus som sikrer en konkurransedyktig prismodell. De øker nå produksjonskapasiteten til 1000 MW med ytterligere planer om en femdobling inni de neste årene. Med en lav strømpris og tilgang på fornybar strøm og rikelig tilgang på kjølevann, så er forutsetningene til stede for en konkurransedyktig produksjon. Og automasjonsmiljøet er til stor hjelp for å minimere ulemper med høy kost på arbeidskraft. REC det er en annen av klyngen sin partnere med kontor i Kristiansand. Og de har en global tilstedeværelse med 1800 ansatte, derav 250 i Norge. De har verdikjeder på tvers av kontinenter og leverer til markeder i Europa, Midtøsten, Afrika, USA og Asia. De legger nå om til metallurgisk produksjon, nei, fra kjemisk til metallurgisk produksjon av silisium og reduserer tapet sitt med 30%. Dette tilsvarer et redusert tap på 150 000 tonn silisium for hele PV-industrien. 3. juni så arrangerer Klynger sammen med Solsoltech frokostwebinar om bærekraftig produksjon av solcellematerialer. Så for dere som er interessert i å høre mer om dette, meld dere på. Informasjon finner dere på våre hjemmesider. Takk for meg. Tusen takk. Bare bli stående, og så kan gjerne alle som har holdt innlegg komme opp. Vi skal bare passe på at vi holder en god meter mellom oss, det tror vi skal få til. Nå har vi fått masse god kunnskap og informasjon fra dere alle fire, og det er nå muligheten for de som har spørsmål om å stille de, og da er det bare å rekke opp hånden, så har min kollega Lars-Henrik her en mikrofon som han vil gå rundt med å holde, så vi ikke skal sende den rundt av smittevernhensyn. Så ikke nøl med å rekke opp hånden. Av erfaring så vet vi at folk gjerne ikke ønsker å være først ute, men da ender man fort opp med å ikke få tid til å stille det spørsmålet som man har. Så bare hiv dere på, så skal vi få det med. Men jeg skal begynne, og så rekker dere bare opp hånden. Sol er jo konkurransedyktig i stadig flere markeder, og vi vil trenge mye mer sol hvis vi skal klare å nå målene i Parisavtalene. Hvis vi ser på Norges muligheter både hjemme og ute, hva er det viktigste vi bør gjøre nå i dag for å ta del av denne globale veksten? Her er det bare å hive seg på. Håkon, vær så god. Ja, du ikke begynner du da, eller noe? Jeg er veldig beskjeden her. Jeg kan jo bare si hva våre partnere tilbakemelder til oss da, og det er solenergiklynga. Vi jobber med bedre rammebetingelser for bransjen. Og da er det dette med å få det i anskaffelser, og gjøre en del med disse reguleringene. Borettslag er jo en ting, altså legge til rette for at de som ønsker å installere sol, faktisk kan installere sol. Og da blir det jo et marked.
vurdere disse grensene som er satt, om de er fornuftige. Det er flere bygg som har masse tak, men fordi at når du legger solcellepaneler på taket, så fyller de ikke hele taket, fordi at det er ikke noen god løsning i forhold til, eller det er en dårlig business i forhold til salg og strøm. Så det handler veldig mye om rammebetingelser, og så er det også mange av disse prosjektene som er økonomisk lønnsomme. Men det må legges til rette for det. Jeg legger til rette for det. Håkon, har du noe å tilføre konkret politikk? Er det noe som mangler? Ja, det mangler. Stort sett er det jo kapital da, som mangler internasjonalt. Og i de prosjektene vi driver internasjonalt, så er finansieringen en minst like viktig del av jobben da, via Verdensbanken og andre som får ting til. Så det å kjempe for at disse målene skal nås, og det settes av riktige budsjetter, sånn at nasjonene for å gjennomføre dette, der er det en stor jobb å gjøre. En har kompetansen, har teknologien, så det går mye på rammebetingelse og kapital, vil jeg si. Harald, du som har sett dette i et langt perspektiv, hvordan ser du behovet for politikk nå? Altså, spørsmålet er hvor en skal posisjonere seg i den næringskjeden. Det er klart, her er det masse muligheter innen kompetanse, som jo du representerer, for eksempel. Innen produksjonen så er jeg litt mer skeptisk. Altså, REC ble jo nevnt, de har jo holdt på siden 80-tallet, og har vært en fabelaktig bedrift, og har gått konkurs noen ganger og startet opp igjen. De gir seg ikke. Men når vi ser på alle disse bildene vi har vist av hus og store bygg og flytende sol, så er jo antagelig 60% av kostnaden ved sånt anlegg, det ligger jo på solcellene, altså modulene. Det gjorde i hvert fall det tidligere. Hvor kommer de fra? Jo, de kommer primært fra Kina. Sånn at Norge har veldig liten produksjon av den største komponenten her. Så vi driver på å importere ting fra utlandet, og det er jo liksom det jeg har etterlyst litt tidligere, at vi kunne nok tatt en del av dette markedet, og noen gjør det jo, men er det beinhardt å konkurrere med Kina? Og så er det vel for å rydde litt i tall, altså du nevnte Strand kommunen, du hadde snakket med de om hva de produserer, nå har de hele 7 bygninger med solenergi i Stavanger, det er jo fantastisk. Jeg må nesten applaudere, det er jo mer enn én. Men så har de da produsert 65 000 kWh, hva er det? Altså la oss rydde i begrepen, det er energiforbruket i 2 store eneboliger, en på Ullandhaug og en på Storhaug eller Eiganes. Det er nothing. Dette presenteres som en ambisjon, det er jo ingenting. Altså, hvis man skal vise og gå foran som offentlig myndighet, altså må man gjøre noe, altså. Man kan ikke bare snakke. Det er det etterlyser. Og så tror jeg vi ser masse spennende nye prosjekter, altså flytende sol er jo kjempespennende, men igjen så er det en sentralisert energiforsyning. Altså, energien må overføres i kabler, sånn at den desentralisering som vi har vært på jakt etter i U-land, i bygningsintegrerte systemer hvor du produserer strømmen der du bruker den, det elementet er borte da. Men ellers er det jo masse fordeler med flytende sol. Så det applauderer vi selvfølgelig. Men jeg tror ikke det er mangel på kapital. Når du ser hva Statoil gjør, så er det bare en svær pengeflytting. De tjener masse penger, og plutselig kjøper de opp et selskap. Det høres så fint og flott ut, men det er bare en pengeflytting. Det er store beløp som de har muligheter for å bruke, og de kjøper opp selskaper. Men de som har grunnlagt disse selskapene, de som foretar produksjonen, de har jo gjerne holdt på i 20-30 år for å komme dit de er da. Men så jeg tror kapitalen finnes. Jeg tror bare, og med det som sies fra Jan også, så kommer kapitalen. Jeg tror ikke det er problem. Som Elinor sa, så er det jo et potensial på 30 TWh på bygg i Norge. 30 TWh, det er jo svært, altså den norske årsproduksjonen, det er på rundt 130-140 TWh. Så et betydelig potensial. Hvis dere som jobber mye med bygningsintegrert solløsninger, som jo er litt mer umodent hvis man tenker på fasader og ikke bare takmonterte bygg, trenger man noen ekstra insentiver, rammebetingelser, Hassan, for å ta ut det potensialet som er i bygningsintegrert materiale som kommer, men kanskje i dag er litt dyrt hvis man ikke regner langt nok på det? About the incentive? Yeah. Incentives, yeah. For, actually,
When we see this kind of successful experience from the European countries, we see that, yes, they started with subsidy and incentives, but there should be a plan, you know. So what we don't see that much in Norway, and haven't seen in history, is that like what successful countries has done is that they started to give subsidy and incentives to this BIP or other PV decentralized systems. And they and the owner already know that they are going to decrease this subsidy step by step. So you help to have this system to the owner, and then you decrease this help, your support, step by step. Yes, you need to, but you don't need more than, you don't need support or incentives for the BIPV on the facade more than the roof. Okay. It's almost the same, but then should, I mean, there need to be a plan for the subsidy and incentives. Det du etterspør forutsigbarhet. Ja. Det var et spørsmål fra salen. Ja, Thomas Stødal heter jeg, og jeg underviser på Handelshøyskolen ved UiS. Bærekraftig økonomi, blant annet. Og jeg får selvfølgelig denne utviklingen. Så bare for å ha sagt det først, men det, jeg litt kritisk til måten det har blitt lagt frem her, og det kan godt være at det kommer at dere har kort innlegg, og at dere må prioritere, og vi skal snakke om hva som tilbys, og ikke så mye mer. Men det som vi vet er at, i hvert fall hvis vi snakker om solceller, det jo at det levetid på 25 år, ble det nevnt, ikke sant? Og hvis vi tenker oss, det vi alle ønsker er 100 000 av solcellepaneler inn i vår by, ikke disse kilowattene vi snakker om nå, men megawatt og gjerne gigawatt inn i byen. Og i alle byer, og da snakker vi om mange 100 000, kanskje millioner av solcellepaneler inn i Norge. Ok, hva betyr det for produksjonskjeden fram til vi leverer solcellene? Hvorfor har ingen snakket om hvordan fornyer vi disse solcellene? Ikke sant? EU har et direktiv nå om batterier, at de skal produseres slik at det blir billigere og enklere energimessig og økonomisk å forny batteriene etter at de er utbrukt og fornyer de igjen. Men hvordan ser det ut der på solceller? Det må jo være veldig viktig, fordi ellers så kan vi ikke argumentere for dette skikkelig, for dette et rent tillegg på vannkraftsystemet. Det ren merkostnad, det er fullstendig, det tilleggsutslipp på alt i forhold til dagens energi på elektrisitet. Så det i forhold til olje og gass vi egentlig snakker, gevinsten. Men da må dette inn. Eller noe du hadde lyst til å svare? Ja, jeg har lyst til å prøve i alle fall å svare opp litt av det. Altså, det som går på produksjonen, altså materialene som i solceller, det de aktørene vi har i Norge som produserer silisium, som verdens mest bærekraftige. Det som altså, siden bransjen farlig til å si det når Harald står der, da, men... Ikke hører etter, Harald. Siden bransjen ikke har holdt på så mange år, så har det kanskje vært mindre fokus på det med resirkulering, og liksom hva er på en måte livet etterpå da. Og det er en av de tingene vi som klynger nå har satt på agendaen. Fordi at vi ser at det er enormt viktig å tenke dette i et livsløp og perspektiv. Så det er det fokus på. Og der det som du sier, du må plukke ut noen ting når du skal snakke en sånn en gang da. Men jeg tror hvis du melder deg på webinaret vårt 3. juni, så bør du stille disse spørsmålene igjen. Jeg tror kanskje du kan få noen svar også da. Harald, vær så god. Altså du sier 25 år levetid, det jo feil. Altså solceller fra produsenten sin side garanteres for at de leverer samme produksjon innenfor ca. 85% som når de var nye, etter 25 år. Det vil si, hvis jeg kjøper meg en dress, så får jeg ikke noen garanti for at den varer i 25 år. Det burde han jo gjøre da. Men det er en garanti for at du har samme produksjon, mer eller mindre, om 25 år. Og solcellen kan vare i 50 år, på akkurat samme måte som akkurat de samme argumentene du anfører, de har vært anført på elbiler, batterier, altså kort levetid og så videre. Men hvis et batteri svekkes i en elbil, så skifter du ikke hele batteriet, du skifter jo bare komponenten. Og det en undervurdering av bransjen å si at det ikke noe tanke om resirkulering. Det enorm aktivitet på resirkuleringen. Sånn at gjenbruk av solceller, det blir med tiden helt vanlig det. Altså, det gjelder jo alle prosesser, altså for å ha en bærekraftig prosess, så må de jo kunne gjenbruke materialene. På samme måte som mange biler i dag er jo 95% gjenvinnbare, altså
alle komponentene i produktet blir gjenbrukt i en eller annen form. Så jeg ikke så veldig bekymret for det, men det klart dette har ikke kommet fram. Bare legge til en liten kommentar for å komplementere at solceller en veldig egnet teknologi for resirkuleres. Og Sunlit Sea, som jeg nevnte nå nettopp, de lager sine solceller med... Du har først de silisiumlaget, og så har du glass på begge sider, og så har du en aluminium sammen rundt. Og det er en veldig enkel ting egentlig, produksjonsmessig å lage, og de har en plan om at når de er ferdige å lage, så brekker du fra hverandre kantene, tar av glasset og bare deler det opp og gjenbruker det eller resirkulerer det. Så teknologien er veldig egnet for det, og det er ikke noe hinder, og det er det positive. Og det kommer, ja, det er en utvikling. Mm. Men jeg vil heller type levetiden til 50 år enn 25 da. Så der har vi dobling med en gang. Det var ytelsesgarantien jeg fikk til på. Når vi ser det potensialet som du skisserte, Ellinor, hva tenker dere om å stille krav til at det skal brukes sol, eller det skal være nullutslippsbygg? Altså som Harald var inne på med EU-direktivet, bør vi på en måte skynde oss til å ta dette til oss i Norge og være tydelig på at sånn vil vi bygge bygg fremover? Ja, ikke klynger kan dessverre ikke stille krav da. Nei, men politisk. Men politisk så kan det stilles krav. Og det var egentlig det jeg kontaktet kommunen for å høre. Jeg tenkte liksom Sisko og Veistavanger, så må jeg høre litt hva de tenker da. Og så har jeg oppsummert deres tanker, og jeg tror det er noe å gå på i det i forhold til å stille krav, og kanskje litt usikkerhet rundt hvordan dette skal gjøres, og det skal gjøres riktig, og ja. Men jeg kan jo sitere en av våre partnere, da, uten å si nødvendigvis hvem det var. Da. Noen i næringen sier det ikke så enkelt å være leverandør, for du skal liksom på en måte være klar til å levere... Du skal være klar til å levere dette i 2030, men du klarer jo ikke å få gjort det siste året, så du må jo liksom begynne den prosessen da. Og det er helt klart at det å drive med innovasjon og teknologiutvikling, det koster penger. Så hvis det legges mer til rette for det, så kan det kanskje være enklere at vi når de målene da. Men noen må jo ønske disse produktene, så det må jo være en kjøper som velger å kjøpe det, og pris er kanskje en av de elementene som ofte i mange bransjer kan være det som gjør om du vinner kontrakten eller ikke. Mm. Ja, og jeg kan legge til en ting at det er sånn sett en barriere. Da. Jeg synes det skal være et krav om at det skal vurderes i alle bygg og nybygg og gi de beste forutsetningene. Hvis du kommer inn tidlig med sol, da blir det pent og det kan bli billig. Kommer det som en klatt til slutt, er det mye større sjanse i hvert fall for at det blir stygt, og det blir ikke like billig, og du får i hvert fall ikke ta minus glass og metall som gjør at nedbetalingstiden kunne blitt 0-5 år, sånn som Hassan sa. Men en utfordring, en barriere, det er at det er ikke alltid du er så heldig at de som bygger, skal drifte bygg i 25 år, eller eie bygg i 25 år, og dermed har et insentiv for en solcelle. Det koster noe å investere i, og så kommer gevinsten etter du har investert det. Men mange bygg de skifter jo henne 5 ganger de omtrent før de er i gang, og hvem vil da ta kostnaden? Så der er det et eller annet å gjøre, og politikere også kan gjøre noe der. For veldig mange budsjetter er koblet til investeringsbudsjettet. Men en teknologi som har en investeringskostnad, men en gevinst i drift, den kommer ofte dårlig ut måten det systemet er rigget på. Så et livsløpsinsentiv og livsløpsbudsjettering, det vil la det få en fair sjanse, og ikke stenge det ute med måten ting er rigget på. Harald, vil du legge til? Ja, jeg tror tiden for at den liksom trenger subsidier, den er mer eller mindre over. Altså der deler jeg Ryste Energi sitt syn. Den rapporten de la frem for et par uker siden, hvor de sier at elbiler, solceller og batterier er i ferd med å utkonkurrere alle andre teknologier de kunne konkurrere med. Og det var et spørsmål om tid. Altså, hvis vi hadde snakket om dette for 30 år siden, ja. Altså, min gode venn Herman Scheer, som etablerte IRENA, World Council Renewable Energy og så videre, som vi slåss med sammen med i Rio,
Han var jo mannen som etablerte den tyske feed-in-tariffen, innmatningstariffen. Og det de gjorde da var i og for seg en genistrek, for de sa at politikerne er så uforutsigbare at vi kan ikke lage dette som et politisk vedtak i parlamentet eller i Bundestag. Vi må lage det som en lov. Så de fikk lagt feed-in-tariffen som en lov, som sa at du skal ha 4 kroner per kilowattime når du selger sol- eller vindstrøm til nettet. Og så skal det trappes ned, som Hassan var inne på, etter hvert som det blir mer og mer konkurransedyktig. Og til slutt, i dag er du nede på veldig lite. Dette er planlagt for 30 år siden. Det er helt forutsigbart. Og det er en lov. Det vil si ingen kan tukle med den. Det vil si det tar mange, mange år å tukle med den. Så med forutsigbarhet så mener jeg langsiktige ting, ikke sånn hopp- og danspolitikk som man ofte driver i Norge. Noen partier styrer, og så kullkastes det i neste valgperiode. Det holder ikke. Og det er ikke det næringslivet er på jakt etter, og i hvert fall ikke økonomene. Vi tar med et spørsmål til fra salen. Ja, ok, sorry. Ja, takk for veldig mange interessante innlegg. Veldig interessant å høre om flytende sol. Og jeg lurer på om dere kan utdype litt mer statusen på flytende sol offshore. Det ble nevnt her med ferskvann. Hvordan er statusen i forhold til sjøvann? Dette her... flytende sol offshore, eller her har man jo en unik mulighet til å bruke den offshore-kompetansen vi har, og kanskje få til en eksportnæring som er sårt tiltrengt, tror jeg var det ene. Så savner jeg litt en problematisering rundt solenergi, realismen i hvor mye solenergi kan erstatte i forhold til olje og gass, i forhold til hva er praktisk mulig areal det legger beslag på i forhold til den energieffektiviteten man kan få ut. Så det har ikke blitt sagt, nevnt noe særlig av noen som dere kunne kommentert det også. Nå tykker klokka veldig, veldig fort mot 9, men den som klarer å svare ut kjapt, vær så god. Fyrløs. Ja, jeg vil si at det er naturlig å ta det innenlands først, for det er den med lavthengende frukt, det er mer rolig vann, det er mindre turbulens og så videre. Så det er kanskje derfor det er fokus på det nå. Når det er sagt, så er det store planer for offshore, og det er flere piloter på det også, og vi forventer mye utvikling der også. Og når utfordringene blir større, da krever du mer kompetanse. Og, ja. Det er interessant, og vi har vært med på studiet på det punktet også. Når det gjelder areal, er jeg litt usikker om jeg forstod problemstillingen, for det var mange eksempler da, der det ble vist arealer som er fullt tilgjengelige. Du kan dekke 1% av vannmagasinene og utligne effektmessig. Litt usikker på hvor barrieren opplevdes å ligge, for hvis du bruker vannmagasinet, støyskjermen i de flatene som uansett er der, og ikke brukes av noen andre, så skal det være nok da. Inn i miksen, der du må jobbe sammen med andre energikilder. Det samme gjelder jo bygg, da, som der du kan bruke eksisterende bygginfrastruktur til å dekke 75% av privathusholdningene. Helt kort til slutt, dere som representerer Universitetet i Stavanger, hvis dere ser den kompetansen og behovet vi har fremover for å på en måte utnytte mulighetene, er vi flinke til å utdanne forske, få frem kunnskap som vi klarer å dele og få frem? Det tror jeg absolutt. Altså, jeg opplever i hvert fall studentene som er interessert i tematikken. Og de ser jo også hvor jobben er. De skal jo ha et langt arbeidsliv på 30-40 år. Og med de perspektivene vi har sett i dag, så er det kanskje ikke olje og gass du vil inn i hvis du vil jobbe et langt liv. Da. Der blir det hard konkurranse om jobbene. Men jeg er ikke redd for rekrutteringen, og heller ikke redd for norsk industri. Jeg tror det er så viktig bare det å vise de gode eksemplene og si til ungdommen at her er det muligheter. Altså, det ungdommen trenger er håp og se muligheter. Altså, denne her svartmalingen som pågår med klimaendringer er jo veldig alvorlig, men vi må vri tingene over på løsninger etter hvert. Vi kan ikke bare snakke om problemer og så stoppe debatten der.
Vi må se hvordan løser vi de klimaproblemene for eksempel vi har. Og det gjør vi kun med handling, vi gjør det ikke med ord. Så jeg tror vi er på god vei, absolutt. Det synes jeg var fint å avrunde med. Tusen takk alle sammen, og tusen takk til dere som deltok herifra og digitalt. Det ligger et rykende ferskt faktanotat om sol som dere gjerne må ta med dere på vei ut. Så tusen takk for i dag, og så er vi tilbake faktisk her 15. juni med et arrangement om klimaomstilling. Så velkommen til det.